Emilie, gratulerer så mye. Du videre nok en runde. Ja, tusen takk. Det var veldig, veldig stas. Det hadde vært ille, det hadde vært ille å stå der alene I bunn tre nå. Det hadde vært veldig vondt, så det jeg veldig glad for at jeg gikk rett videre. Ja, for du sto der alene. Hvordan var det? Din partner på legevakta. Ja, vet du hva? Det føles så ensomt og trist. Og det var bare virkelig skikkelig, skikkelig fælt. Jeg har satt en veldig, veldig støkk på kvelden, og jeg fikk så sjokk. Så har jeg liksom ikke hørt så mye mer fra han, så jeg bare håper virkelig at det bare da var skulderen ut av ledd og det ikke brukket. Det siste nyheten nå jo at han får behandling, og man vet jo fortsatt ikke hva det men skjønte du underveis I dansen at noe var galt? Nei, jeg skjønte ingenting, og det det som så utrolig at han faktisk klarte å bite tennene sammen og bare fullføre hele dansen, for det skjedde nok under løftet, og at han likevel da holdt meg oppe. Gjorde hele løftet og fullfølger dansen. Det bare det står det så sinnssykt respekt av. Så, ja. Hvordan blir de neste timene nå? Altså, skal du dra og besøke han eller noe sånt? Nei, altså de neste timene nå blir nok egentlig at jeg med gjengen. Det en håndfull av disse lørdagene. Og jeg vet ikke helt hvor han heller. Og jeg vet at han får behandling for smertestillende og skal forhåpentligvis bare knekke tilbake den skulderen. Da. Så nei, jeg håper bare så utrolig at det går bra med han, og at jeg får danse med han fremover også. Blir du redd når du opplever sånt på dansegulvet? Ja, herregud. Det setter jo virkelig en skikkelig, skikkelig støkk I meg, og blir nok ikke så mye løft fremover uansett. Hvis han kommer tilbake. Jeg blir bare glad han kommer tilbake. Nei, da kan jeg gjøre all dansingen på egen hånd så lenge han med meg.